De aller fleste av oss har et forhold til det å være stressa. Men hva mener vi egentlig med stress? Og hva kan vi gjøre for å mestre stress som vi opplever i arbeidssituasjonen vår? Det er viktig å presisere først at det å være stressa i seg selv ikke er noe negativt. Det å oppleve litt kortvarig stress er tvert om, kan fungere godt som en motor for læring og for handling, og mange kan kjenne seg godt igjen i uttrykket at det presterer best under press. Så det er først når stresset blir langvarig, og at vi føler at vi mangler ressurser, for eksempel kunnskap eller tid eller støtte, til å mestre de kravene vi står overfor, at vi tenker at stresset blir negativt for oss. Hvis vi i tillegg legger på uforutsigbarhet på jobben og mangler kontroll, da har vi en ganske god oppskrift for en stressreaksjon. En del risikofaktorer for å utvikle arbeidsrelatert stress finner vi i arbeidsmiljøet. Det kan for eksempel dreie seg om dårlig organisering, det kan være manglende ressurser, det kan være urealistiske eller uklare krav og forventninger. Det kan også dreie seg om manglende støtte fra leder eller kollegaer. Dersom stressreaksjonen din stammer fra eller opphav i slike vanskelige forhold i arbeidsmiljøet, så er det viktig å huske på at arbeidsgiver har et ansvar for å håndtere situasjonen og skape endring. Det er en god del ting man kan gjøre selv for å mestre stress. For det første så kan du forsøke å skape endring i rammene dine. De aller fleste av oss har stor mulighet til å påvirke hvordan vi utfører arbeidet vårt, selv om de overordnede rammene er lagd. Så det kan handle for eksempel om at man kan finne andre og mer hensiktsmessige måter å arbeide på, prioritere annerledes, sette mer grenser eller skjerme mer tid til uavbrutt arbeid. For det andre så kan du forsøke å skape endringer i forhold til dine egne tanker og holdninger rundt arbeidet. Altså, tanker kan jo være en viktig både utløsende og opprettholdende faktor for stress. Hvis jeg for eksempel tenker at alt jeg gjør må være perfekt, eller dette er ikke bra nok, så vil sannsynligheten for at jeg opplever stress være mye høyere enn om at jeg tenker at det er ikke verdens undergang å gjøre feil. Og det tredje man kan gjøre for å mestre stress, det er å hjelpe seg selv til å roe ned kroppens reaksjoner. Ved å lære seg noen teknikker for avkobling, så kan man hjelpe kroppen til å finne ro. Og når man har roet kroppens reaksjoner, så vil man også kjenne at tankekjøret stilner. Og mange opplever også både bedre søvn og redusert stress som en god effekt. Jo, for mange så vil de tiltakene som jeg nå nevnte være tilstrekkelig, spesielt hvis du kombinerer det med støtte fra lederen din, eller partneren din, eller en venn. Men noen ganger så kan det være at problemene vedvarer, eller at tiltakene ikke er tilstrekkelig, og da er det lurt å oppsøke profesjonell hjelp. Mange arbeidsgivere har bedriftshelsetjeneste hvor det er tilknyttet psykologhjelp. Hvis din arbeidsgiver ikke har det, så kan du også oppsøke fastlegen som vil hjelpe deg å finne psykolog og henvise deg.